sum av uavhengige stokastiske variabler, og nå skal I bare ramse opp det som står I kompendiet. Og derfor er det viktig at dere har kompendiet foran dere, har alltid det. Og jeg skal gå gjennom da, akkurat det som står I kompendiet, på side 251 en læresetning, 252 en læresetning, 53 en læresetning, og 54 og 55, eller 54 en læresetning. Så vi skal gå gjennom så der setningene der nå, steg for steg, så dere trenger for så vidt ikke skrive av alt vi skriver, bare følg med nå, for dette her veldig relevant for øvinga, og det veldig relevant for ja, kanskje ting som skjer også I mai, det her med sum av uavhengige stokastiske variabler. Jeg kommer også til, dersom dere ønsker, å lage løsningsvideoer I øvingstimen etterpå, på øving 4, hvis det spesielle oppgaver som mange sliter med og synes vanskelig, så tar jeg gjerne det på tavla I øvingstimen etterpå. Men la oss da gå til dagens tema. Nå var det nok prat. Anta at vi har uavhengige binomisk fordelte stokastiske variabler, og så ser vi på summen. Det vil si, vi ser på følgende ting. Vi ser på det her. Skal vi ta en veldig kort versjon, setning. Vi har at y lik x1 pluss x2 pluss x3. Det vi ser her at vi har tre stokastiske variabler, og så ser vi at y-en bare summen av dem. Og så ser vi at ja, alle de stokastiske variablene her, de ser slik som dette her ut. At de x1 binomisk, x2 binomisk og x3 binomisk. Det betyr at den karen her, en stokastisk variabel, den utstyrt av en verdi og en vekt. Og den der en stokastisk variabel som utstyrt med vekta binomisk. Og så la oss kalle det M3, at du tar M3-forsøk av den der. Og den har suksessansynligheten P. Og det samme sier vi her, at den her også binomisk med M2, P. Det betyr at også den der binomisk, der vi tar M2-antall forsøk, men det samme suksessansynligheten. Og den der utstyrt med også det samme, en skal vi se, vi må få litt bedre plass, bin til n1, p. Det betyr at den der også utstyrt med vekt som binomisk, med n1 antall forsøk, for eksempel n1 antall straffespark, og suksessansynligheten for at du greier å score på straffen p. Hva nå np det behøver ikke være et tall. Men da har vi bare en ukjent variabel p. Det settingen. Og da spør jeg spørsmålet, greit, y-en som består av summen av tre stykker, hvilken vekt har denne? Det spørsmålet, og det må vises matematisk, og den dektiske detaljen der skal ikke vi gjøre, men svaret følgende, at den der fortsatt også bind. Men da vil vi kalle my, p, der ny da bare summen av dem, hvor ny lik n1 pluss n2 pluss n3. Det det som står her. Så da sier bare følgende ting, at hvis den der, skal prøve å ta en annen farge, hvis den der bind, og hvis den der bind, og hvis den der utstyrt med vekt som binomisk fordelt, hva da summen den der? Det det store spørsmålet. Jo, da den også fortsatt bind. Det et kort versjon av læresetningen. Nemlig, at hvis vi har en variabel y som summen av tre stykker, så vektingen til hver enkelt av dem binomisk, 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 så summen av dem y binomisk. Og det ikke trivielt. Det den ene læresetningen, den første. Nemlig, du binomisk, så forblir du binomisk. Kort versjon. Hvis du binomisk og tar summen av dem, så forblir du binomisk. Summen av binomisk lik binomisk. Altså, summen av binomisk
er fortsatt binomisk. Binomisk forblir binomisk. Binomisk. Bin forblir bin. Dette her er en veldig sånn uoffisiell måte å skrive ting på. Det er bare et håp om å være pedagogisk. Så det står ikke dette her eksplisitt i kompendiet at summen av binomisk er lik binomisk på, en, på den måten her. Det står mer, mer robust matematisk. Og det står heller ikke at bin forblir bin. Men jeg bare sier det her for å lage en kort versjon av det. Neste setning. Da slår vi opp på side 252, og så tar vi setning nummer 2. Setning. Så tar vi en til. Nå sier jeg bare at y fortsatt er lik x1 pluss x2 pluss x3. Det er som før. Vi sier bare det, at vi har tre variabler, og den ene her, den er da Poisson-fordelt, som er da den sannsynligheten som dreier seg om loven om sjeldne begivenheter. Vi står en rate, antall biler som passerer i timen, antall flyavganger i halvtimen, og så videre. Og hvis den har raten, den er Poisson-fordelt, den der er Poisson-fordelt, og den der er Poisson-fordelt, så hele høyresiden er Poisson-fordelt. Poisson, Poisson, Poisson. Og da er det store spørsmålet som ikke er lett å svare på. Hva er den der? Hvilken vekt er denne stokastiske variabelen utstyrt med? Svaret er Poisson, og så skriver vi lambda med en indeks y nede der. For å si at ja, den lambdaen der hører til y-en. Mens den lambdaen 1 der hører til den. Mens den lambdaen 2 hører til den. Og den lambdaen 3 hører til den. Og da, hvor, som før da, hvor lambda y er da lik lambda 1 pluss lambda 2 pluss lambda 3. Og da er det akkurat som før, nemlig Poisson forblir Poisson. Så hvis den der er Poi, og hvis den der er utstyrt med vekt som er Poisson-fordelt, og hvis den der er utstyrt med vekt som Poisson-fordelt, ja, da blir også y-en der, venstre siden, Poisson-fordelt. Og det er ikke åpenbart, og det må matematisk bevises. Da blir også den her Poisson-fordelt. Neste. Og vi går gjennom dem, og så skal vi gi en kommentar til slutt. Så ser vi på neste setning som er normalfordeling. Som vi kan, og den kan være litt mer generell, så vi kan generalisere litt mer med koeffisientet her. For nå sier vi at y er lik en eller annen koeffisient, for det her kan du gjøre det litt mer komplisert og litt mer generell. At hvis y er lik x1 pluss b ganger x2 pluss c ganger x3, der a, b, c er koeffisienter. Og da ser vi at ja, den entrenner, da sier jeg at den er normalfordelt med en tyngdepunkt som vi da kaller my 3. Selvfølgelig, det henspiller på at det er tredje variabel. Og den har da en varians som er eller standardrik som er sigma 3. Da kan du lure på hvorfor skrev vi her nå. Hvorfor, her står det nå sigma 3 i andre. Ja, noen skriver det bare sigma, og noen skriver sigma i andre. Det er litt forskjellig praksis. Så det er ingen big deal. Det er bare spørsmål hva du, om det er standardriket du oppgir, eller varansen du oppgir. Men sånn som vi sa før, har du det ene, så har du det andre. Så er den her er også normalfordelt med et tyngdepunkt my 2 og et standardavvik sigma 2. Selvfølgelig, toeren henspilles til den nummeret i rekka variabelen er. Og til slutt,
Den der er normalfordelt med tyngdepunktet my 1, sigma 1. Og da ser dere. Det er summen av tre normalfordelinger. Og da er store spørsmålet. Har dere noen ideer? Oi, sånn. Har dere noen ideer hva venstre siden er? Ja, hvis vi ser litt på tegningen, sånn som det har vært før, så er svaret ja, det er sånn her. Den er også normalfordelt, men da med en ny my, som vi kaller my y. Og en ny standardavvik, som vi kaller sigma y. Fordi at det henspiller på at det er denne variabelen vi snakker om. Og da kan vi vise hvor, og da vi kan vise da, at my y, ja, vi lukta vel kanskje tegninga ut fra tidligere, at tyngdepunktet til nye y-en, det er my 1 pluss my 2 pluss my 3. Og ikke minst så er også variansen sigma y, nå tar jeg andre da, så er det a i andre, gange sigma 1 i andre, pluss b gange sigma 2 i andre, og til slutt c gange sigma 3 i andre. Nå ser vi litt tegninger på dette her, og hvordan tendensene er. Er det noen som ser hva overskriften er? Husker hva overskriften var? Summen av uavhengige stokastiske variabler. For at dette skal gjelde, så er variablene nødt til å være uavhengige. Det betyr at ett straffespark må være uavhengig av det andre. En oljebrønn må være uavhengig av den andre. En hendelse på en oljeplattform må være uavhengig av den andre. Hvis det ikke, så gjelder ikke dette her. Så det som gjelder, uavhengig. Oi, sånn. Oi, sånn. Uavhengig må vi ha. Uavhengig må vi ha. Det betyr at x-ene er uavhengig. Stokastiske variablene. Altså ett straffespark er uavhengig av det neste. Om det skjer en ulykke på en oljeplattform en uke, så det er helt uavhengig om det skjer en ulykke neste uke på oljeplattformen. Uavhengig og uavhengig. Det er tre setninger. Nå vil jeg vise dere en setning til, som er på side 254. Da skal jeg vise dere noe sprøtt. Og da skal jeg vise dere følgende ting. Skal jeg skrive kort versjon av side 254, for den er veldig teknisk. Jeg skal skrive kort versjon på tavla. Setning, og dette er den store setningen. Ok, la oss si at y, nå denne gangen her, er lik x1 pluss x2 pluss prikk, helt opp til xn. Og så antar vi at den der, vi vet ikke hva slags fordeling den er, den kan være hva som helst. Så vektinga, så den stokastiske variabelen der, p-vektinga, p-fordelinga, som den stokastiske variabelen der er utstyrt med, kan være hva som helst. Så la oss ikke kalle det bin, la oss ikke kalle det poi, la oss ikke kalle det n, men la oss kalle det bare en generell p. Så den var utstyrt med en generell vekt. Whatever. Hva som helst. Men da sier vi at den der er også utstyrt med hva som helst, men den samme vekta. Med samme, sånn som det står her, med samme forventningsverdi og samme varians. Så alle har samme tyngdepunkt, og alle har samme varians, halvbredde. Men vi vet ikke hva det er, så den p-en her kan være whatever. Så den her er utstyrt med et vekting som er whatever.
Den der er utstyrt med en vekt som er den samme, whatever. Og den der er utstyrt med også en vekt som er den samme, whatever. Og da kommer spørsmålet. Hva tipper dere i deres vilje til fantasi? At summen, hvilken vekt har den der? Hvilken sannsynlighetsfordeling er summen i utstyrt med? Ting i verden, og da må jeg tenke på ting og tenke på naturen og naturfenomen, blir til slutt normalt og får en normalfordeling. N. Så P pluss P pluss P pluss P pluss P pluss P blir til slutt N. Med da et tyngdepunkt som vi kaller my y, for det er den det henspiller på, og et standardavvik som vi kaller sigma y. Hvor da? Hvor? Og da kan dere gjette da hvordan det blir sånn som før, at my y'en er lik my 1 pluss my 2, eller det er myen da, den har my, den har my nummer 2, prikk, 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 helt om til my der nå. For den samme tyngdepunktet, det var forutsetningen, at selv om det kan være hva som helst, så må tyngdepunktet der være det samme, som tyngdepunktet som den, som tyngdepunktet som den. Så midten må være den samme, og standarden vil ikke være den samme, så det må være den samme, men ukjente fordelingen. Og det her, siden vi har Nils antall variabler, så blir jo det her bare lik Nils gange my. Og så kan dere sikkert tippe hva standardavvikevariansen blir. Sigma i andre da, til y, det blir sigma i andre pluss sigma i andre pluss sigma i andre. Og hvor mange sånne sigma i andre er det vi har? Nils stemmer. Skal vi se om vi får plass til dette her. Jeg liker Nils gange sigma i andre. Dette her, er noen som vet hva det her kalles, den læresetningen her, for den læresetningen her, teoremet som det heter, som må automatisk bevises, og det skal vi hoppe over, det har fått et eget navn. På engelsk, så heter det CLT. Er noen som vet hva CLT står for? Central Limit Teorem. På norsk, er noen som vet hva det heter? Sentral grense, teoremet, eller setningen da. Sentral grense, setningen. Dette er en ekstremt viktig setning, og jeg vil si det sånn som det her. Med sannsynlighet 1 så vil dere få dette der en gang ut i mai. Som har noe med dette der å gjøre, og det er flere ting som har med sentral grense teoremet å gjøre i øving 4. Det skal jeg avsløre etter minipausa fra nå. Nå tar vi litt innom øving 4, og vi ser på oppgave 2 på øving 4. Jeg skal bare gi noen kommentarer der. Hvor mange har kommet til oppgave 2 eller lenger i øving 4 opp med han? Ok, de fleste. Og da skal jeg vise dere hvor viktig det er å gjøre etterarbeid, og for at dere skal få med dere alle dimensjonene som ligger skjult i oppgaven. Her står det at yi er en binær stokastisk variabel som er 1 dersom det er suksess hvis de finner skjella olje i brønn nummer i, for de leter etter olje selvfølgelig, både her og der, og enten så kan de finne olje, eller så gjør de det ikke. Litt forenklet så kan du si det sånn som dette der, om det er drivverdig eller ikke. Så en ener betyr at A er suksess, en nuller betyr fiasko. Ja, nei, altså, situasjon. Og P da er suksessansynligheten for at du finner olje. Og her ser vi da en letebrønn i Norske Havet. Da skal vi begrunne hvorfor y'en er binomisk fordelt, eller en Bernoulli-fordeling da, fordi at en Bernoulli-fordeling er bare en binomisk fordeling med ett forsøk. Så de er sammenfallende. Så det mest fundamentale her er såkalt Bernoulli-trials, som det heter. Den oppgaven hopper jeg over. Og her står det litt da, om akkurat dette her, at en Bernoulli-fordeling er bare et binomisk forsøk, der vi bare har ett forsøk da. Da har du bare ett straffespark, om du vil. Så kommer det her nå.
at x'en er lik en ny stokastisk variabel, og det er antall brønner som man finner olje. Antall, hashtag da, brønner. Antall brønner man finner olje. Og den er gitt ved x1, som er en ener hvis du finner olje i brønn nummer 1, pluss x2 pluss prikk helt opp til xn. Med andre ord, det å summere x'ene, hør nå, da får du det en stor x uten indeks, og det er summen av dem. Så x'en her er summen av antall, og hvis det bare nuller og ikke finner olje noen plass, la oss si det, så det er 0 pluss 0 pluss 0 pluss 0 pluss 0 pluss 0, altså ingen olje i noen som helst brønner. Hvis du finner olje i alle brønnene, så det er 1 pluss 1 pluss 1 pluss 1 pluss 1 pluss 1, så du har Nils antall enere, så da er det så mange brønner du finner olje i. Ja, sorry, det skal være y her, ja. Dere må arrestere meg når jeg står her og skriver feil. Hva det var? Y1, sånn var det. Y2, ym. Men nå kommer det oppgave A, og alle oppgaver er koblet. Så sa vi det i oppgave A at den der, den er binomisk, eller Bernoulli da, om du vil, med 1, p. Den der er den samme, og den der er også den samme binomisk med 1, p om du vil, som er det samme som en Bernoulli-trial. Og hva var det vi sa i sted? At binomisk pluss binomisk pluss binomisk pluss binomisk, hva var det? Fortsatt binomisk. Så den der er også binomisk. Altså, hvor da er? Da er x-en, den er fortsatt binomisk. Og hva kan vi da si om summen? Jo, da har vi her n forsøk, komma p. Fordi at vi har n antall brønner. Og da sier vi at sannsynligheten er bevart. Vektingen er bevart fordi at binomisk pluss binomisk pluss binomisk er fortsatt binomisk. Og det vi kan si er at det er bevart. Litt uoffisielt språk. Vekten, uoffisielt. For dette står ikke da i kompendiet, men da kan du si at vektens sannsynlighetsfordeling p av x like x er bevart, kan du si. Det er bare som en huskeregel. Dette er bare en huskeregel. Det betyr at hvis du har summen av binomisk, så er det fortsatt binomisk. Summen av på og så er fortsatt på og så. Summen av normal er fortsatt normal. Men det var en antakelse som vi måtte ha. Hva? Som lå i bunn til alle disse fire læresetningene vi lærte i sted. Hvilken antakelse? Uavhengige. Da er dersom alle y-ene, altså alle brønnene, er uavhengige. Det betyr at om vi finner olje i en brønn, så er det helt uavhengig om vi finner olje i en annen brønn eller ikke. Det er ikke noe kobling mellom brønnene. Neste. Dersom man finner olje i en nytt brønn, så er mengden olje knyttet til funnet avhengig av om det er økonomisk drivverdig eller ikke. For hvis du finner bare en liten skvett olje, så er det ikke verdt å ta det opp. Hvis du finner store reservoir, så er det det, om det er økonomisk drivverdig. Denne mengden varierer fra funn til funn. La oss anta at mengden for den gitte modellen kan modelleres som en normalfordeling med stokastisk variabel m, der vi antar nå at nå har vi en m som er lik mengde. Ser du det? M for mengde, så du ser at det er en lur notasjon, synes du, Nina? M for mengde. Mengde oljefunnet. Funnet i antall millioner oljefat og sånne ting. Det gidder ikke å skrive. Altså, hvor? Og så antar vi, for det var oppgitt i oppgaven, at m-en er normalfordelt med et tyngdepunkt på 1000
millioner oljefat, og alt de millioner oljefat har, så da skriver jeg bare 1000. Og et standardavvik på 200, en usikkerhet som 200. Det oppgitt i oppgaven. Og da kommer greia. Jeg skal finne en sannsynlighet her, ja, det greit. Og så kommer her nå. La oss anta nå vi ser på n lik 10 brønner. Og da ser vi at mengden olje som de selv da utvinner totalt, er da lik mengden olje som oljebrønn nummer 1 gir, pluss mengden olje som brønn nummer 2 gir, pluss helt opp til mengden olje som den tiende og siste oljebrønnen gir. Summen av mengdene i alle oljebrønnene gir den totale mengden olje som Shell greier å få opp fra havdypet. Men da vet vi jo, for det sa vi jo i stad, at den der er normalfordelt. Med et tyngdepunkt på mye lik 1000, og et standardavvik på 200. Det var jo oppgitt i oppgaven. Den der, like så, den der er også normalfordelt. Med et tyngdepunkt på 1000, og et standardavvik på 200. Og den der er også det samme. Brønn nummer 1 er normalfordelt, mengden er normalfordelt. Og da er spørsmålet, kommer det her. Hva slags sannsynlighetsfordeling har M2T? Da er det spørsmålet. Normal pluss normal pluss normal pluss normal pluss normal. Hva blir det? Vekten er bevart. Hva blir den her? Er det noen som har lyst til å si det høyt? Det er ett ord. Normalfordelt. Bra. Men da er det store spørsmålet. Da vil jeg kalle den her for my total. For tyngdepunktet til denne er ikke 1000. Det er jo my total. Og det har også et standardavvik på det jeg vil kalle sigma total. Eller kanskje vi kan skrive det på en litt annerledes måte. Da. Vi kan skrive sånn som det her. For det her er samme som tyngdepunktet. Av og til så skriver jeg på denne måten at myen, det er jo samme som forventningsverdien til M2T. Komma, og så skriver jeg sånn som det her, sigma, og så er det sånn som dette, at det er M2T. Vi tar standardavviket til. Ser du at dette er samme måte å skrive ting på? Veldig ofte, i stedet for my.tota, som er en parameter assosiert med normalfordeling. Så my, den der nå, er en symbol som vi nesten bare bruker med normalfordeling. Myen bruker vi som regel ikke i forbindelse med Poisson-fordeling. Myen bruker vi som regel ikke i forbindelse med biomisk fordeling. Myen bruker vi som regel i forbindelse med normalfordeling. Og da ser vi at denne karen er den. Det er bare to måter å skrive samme ting på. Sigma tot, litt kort versjon da, litt latskap kanskje, er litt mer presist, den karen der, ved sigma av M2-variabel. Siden vi er interessert i å finne hvilken tyngdepunkt og hvilket standardavvik M2-variabelen har, da er det selvfølgelig tot som må være der, og tilsvarende tot som må være der. Det er altså variabelen som står der, som bestemmer hva som står inne. La oss for eksempel la oss se på det vi så på litt tidligere her nå, i en annen. Jo, siden det står X3 der, så kaller vi den my3. Siden det står X2 der, så kaller vi den der my2, og så videre. Slik at det er variabelen her nå som bestemmer hva som skal stå for tyngdepunktet, og det er variabelen der som bestemmer hva som skal stå i variansen eller standardavviket. Så er det fordelingen til tot-variabelen vi ønsker å finne eller ønsker å diskutere? Ja, da er det tot der. Er det standardavviket til tot-variabelen vi ønsker å finne eller diskutere? Ja, da står det tot der. Eller sånn navn du vil.
Og da har jeg lyst til å vise dere en ting. Hvorfor tror dere? Så ok, så da ser vi at den oppgaven her, skal først, da skal vi først i denne oppgaven finne, så skal vi først i denne oppgaven finne forventninger, da skal vi finne denne karen. Det var liksom oppgaven der nå. Deretter så skal vi finne variansen, og hvis vi har variansen til M2, det er jo samme som kvadratrota av variansen til M2. Så når du har regnet ut variansen, så har du også standardavviket. Da har du det du trenger. Har du det ene, så har du det andre. Det er grunnen til at vi regnet ut det først her. Og så kommer spørsmålet, hva slags sannsynlighetsfordeling har M2? Jo, da har den sannsynlighetsfordelingen der noe fortsatt normalt fordelt, men med den størrelsen der som vi nettopp har regnet ut, og den størrelsen der som vi nettopp har regnet ut i oppgaven foran. Så når jeg skal lage løsningsforslaget til den der, da sier jeg her nå at først så regner jeg ut E av M2, som ikke er 1000, for dette er 1000 pluss 1000 pluss 1000 pluss 1000 pluss 1000, som er 10.000, så den der har 10.000. Og det viser vi på følgende måte. Og det viser vi på denne måten her. Så etterpå spør jeg om, ja, jeg skal bruke og regne ut den karen der, standardavviket, eller variansen om du vil, det er samme ting igjen. Bare tar kvadratrota, så er vi i mål. Jo, da må vi gjøre det på den måten her, og bruke seg regnereglene for lineærkombinasjoner av stokastiske variabler, som er den her. Men, stod det ikke her at, hvorfor bare tar vi og summerer disse her? Var av den ene pluss var av den andre pluss var av den der. Det står jo her at dette her er, når vi tar lineærkombinasjonen her, så det var av den ene pluss var av den andre pluss kovariansen, pluss koblingen mellom dem, korrelasjonen mellom dem. Hvor er den han her da? Hvorfor har vi ikke her nå? Hvorfor har vi ikke her pluss 2 ganger kovariansen og så videre her nå? For her står det var av den ene pluss var av den andre pluss var av den tiende, og så kovariansen mellom dem. Hvorfor har vi ikke den der? For ifølge regnereglene, så skal vi jo ha med den karen der. Det står jo her. Vi skal jo ha med den der. Koblingen mellom dem, korrelasjonen mellom dem, så hvor er den blitt av i regningen vår? Det er ikke noe kobling, sier han. Hvorfor er det ikke det? Fordi de er uavhengige, fordi det står i oppgaven, helt rett, det står i oppgaven at anta videre at alle brønnene er uavhengige, slik at oljen i de forskjellige brønnene er uavhengige. Mengden olje som vi finner er uavhengig. Så det er den der uavhengighetsantagelsen som ligger innebygd her nå, som ligger litt skjult i oppgaveteksten her. Den redder oss. Og det er grunnen til at når vi skal regne ut den her variansen av totalen, så setter vi inn for M2 da, setter vi bare den inn her. For vi sa jo det at M2 er M1 pluss M2 pluss M3 pluss M10, og da setter vi den som sagt da, for M2 inn her. Og da er det på grunn av uavhengigheten som oppgitt i tekst, oppgitt i tekst, i oppgave. Så er det bare variansen av den ene, pluss variansen av den andre, pluss bam, bam, variansen av den tiende, pluss 2 ganger kovariansen, som er 0 i dette tilfellet. For brønnene er uavhengige. Og uavhengighet er et sterkere krav i korrelasjon, jamfør hvis du er verdens raskeste mann på 10 000 meter skøyta, så er det også minst like raskt som raskeste person i Norge. Og uavhengighet er et sterkere krav enn korrelasjon, så det betyr at er du uavhengighet, så er alt i orden, skal jeg til å si, når det gjelder korrelasjon, da forsvinner den.
Og da står det her nå. Og da blir svaret på den oppgaven neste, blir dette her. Siden alle m-ene er normalfordelt, altså den er normal, den er normal, den er normal, og alle ti er normal, og de er uavhengige, så er altså summen normalfordelt. Vekten, sannsynlighetsfordelingen, er bevart, kan du si, når vi tar summen av lineære stokastiske variabler. Men da er den nye myen, den myen her, det er enda samme som e av m tot, som er lik 1000, pluss 1000, pluss 1000 og så videre, som til sammen blir 10.000. Så det, den nye myen til den nye toten er 10.000. Og standardavviket, den der, er 632, fordi at vi regnet ut varen der nå foran, som var 400.000, og så har vi kvadratrot av det og får 632. Så, den har n my og n sigma, den har n my og n sigma, og den har n my og n sigma. Mens denne summen av dem har en ny my tot, 10.000, og den der har en ny sigma tot, som er 632. Så, vil jeg ta en liten kommentar til øving nummer tre. Og øving nummer tre, det dreier seg blant annet om. Dere trenger ikke å slå opp dette her, jeg skal bare vise dere et poeng, så dere kan bare følge med. Der har vi også petroleumlogistikk og Poisson-fordeling og antall hendelser, altså nesten ulykker da, typisk, på en oljerigg, som er loven om sjeldne begivenheter. Og da sa vi at hvis vi så på en uke, så først så vi på en uke, og deretter så vi på to uker. Og da så vi på følgende ting. Det er da at vi antar at x1 er lik antall hendelser, eller nesten ulykker da, i uke 1, og x2 er lik antall nesten ulykker i uke 2. Men så ser vi over 14 dager i stedet for. I stedet for å se på et tidsperspektiv på en uke, så ser vi på to uker, og da ser vi at over to uker, så er det bare å summere den første uka pluss den andre uka, så y-en her er antall hendelser i løpet av en to ukers periode. Og da er greia. Den der er POI, med lambda, eller ikke husker hva det var, er det noen som husker det? 0,6? Lurer på om det var det. Den der er også POI, med lambda også lik 0,6. Og da er spørsmålet, hva er summen av dem? POI pluss POI pluss POI pluss POI, hva blir det til slutt? Fortsatt POI. Det er helt rett. Så det blir fortsatt POI. Men da blir det her lambda til y da, hvor lambda til y blir da lambda til den første pluss lambda til den andre, som vi tror var 0,6 pluss 0,6, tror jeg det var, så blir 1,2. Så det er fordi at en Poisson-fordeling er fortsatt Poisson-fordelt. En normalfordeling er fortsatt normalfordelt. En binomisk fordeling er fortsatt binomisk fordelt. Altså, vekta er bevart. Men vi må huske på den store fella at vi får en ny tyngdepunkt. Vi får en ny usikkerhetsstandardavvik. Og der ligger forskjellen. Spørsmål. 253 er spørsmålet. Ja, da er vi på side 253. Setning om normalfordeling, ja. Ja, spørsmålet er, hvis jeg forstår det rett, om vi kan si noe om koeffisientene her, ABC, er det det som er spørsmålet? Ja, og så hvorfor er de på normalfordelingen her, og ikke på Poisson-fordelingen? Det er et godt spørsmål. La meg prøve å gjenta spørsmålet slik jeg har forstått det. Veldig godt spørsmål fra salen, og spørsmålet er, her har vi setninger om normalfordeling, som sier det at vi har uavhengig stokastiske fordelinger, den der er normal, den er normal, og den er normal, og da sier setningen her at den er også normal. Men så skiller den her seg litt ut i den forstanden at det du gjør, er at her sier vi at vi har en koeffisient A, og koeffisient B, og koeffisient C.
Det betyr at den der summen av normalfordelingen litt mer generell enn de andre. I alle fall så vidt jeg vet. Så da kan du ha koeffisienter foran her, og likevel så den der normal. Men det kan du ikke ha, så vidt jeg vet. Jeg skal prøve å sjekke det ut da, for å være helt sikker. Så vidt jeg vet, så gjelder ikke det for de andre reglene. Bra observert. La meg forklare hva jeg mener der. For du ser at her er det noe annerledes. Her har ikke den der... Her har ikke den der A-koeffisienten. Her har ikke den der A-koeffisienten der, og jeg har ikke B der, og jeg har ikke C der nå. Så de borte. For det gjelder ikke det når vi har på så fordelt. For at summen skal gjelde, så må det bare være en ren sum uten koeffisientene. Så vidt jeg vet, så er det sånn. Jeg har i hvert fall ikke greid å funne ut noe annet. Jeg har bare ingen sett litt på, og vi har i hvert fall ikke funnet ut noe annet. Så slik må det være at Poisson-fordelingene litt mindre generelle i så måte. Veldig bra observasjon. Pause.